Mine lesehelter var min mor og far. Min mor som leste Knerten av Anne-Cath Vestly. Og min far som leste Der leirilden luer av Harry McPhee. De to bøkene og de husker som det var den dag i dag. Lesehelter er viktig fordi at de bidrar til å åpne sinnet, til å gjøre nye refleksjoner. De små i hverdagen, eller de store tankene om verden og verdenssamfunnet. Så det å skape den verden, det gjør man gjennom lesing.